En podcast fra NRK. Jeg satt på en av Oslos barer forleden dag. Det var tidlig på ettermiddagen, og ja, jeg drakk te, bare så det er nevnt. Ved bardisken, der satt en merkelig fyr med skjegg. Det var noe med blikket og kroppsspråket som mer enn antydet at han hadde fått nok. Han var høylytt, snakket med en eller annen fantasifigur, argumenterte irritert mens han gestikulerte i løse luften. Noen mennesker blir sånn etter noen øl for mye, litt sinna på verden og alt som tilsynelatende rotter seg sammen mot dem. Etter noen minutter kom dørvakten og stilte seg opp på avstand med armen i kors og så myndig og farlig ut. Og servitrisen, hun antydet forsiktig at gjesten nå kanskje var mer enn forsynt. Skjeggemannen, han var på ingen måte forsynt, det ropte ham, og hvis han ikke fikk en øl til nå straks, så kjente han folk veldig høyt oppe i systemet som kunne lage trøbbel og ødelegge karrieren hennes. Så det tok ikke mange minutter før han var geleidet rolig ut på gaten, hvor han skrek og bannet og fektet med knyttnevene mot oss som var så heldige å befinne oss inne. Og så, som en ekstra straff, begynte det appåtil å regne, virkelig pøse ned over den stakkars illsinte mannen med skjegg. Det som skjer nå er nestekjærlighet, for opp går døren og ut på gaten kommer dørvakten, og vi tror at krigeren nå bestemt skal geleides videre nedover gaten og vekk, men nei da. Denne dørvakten tar nå den illsinte og snart klissvåte mannen i armen og leder ham inn igjen i lokalet, stiller han opp innenfor døren i ly for regnet. Krigeren blir litt paff, han blir stille, nesten litt molefunken, tankefull og brydd. Og han står der helt rolig, snill som et lam, og snart er himmelen blå der ute, og han finner selv veien, knabber en sigarettsneip fra et askebeger ved døren, og forsvinner. Den som ikke elsker sin bror som han har sett, kan ikke elske Gud som han ikke har sett, sier Bibelen. Nå var vel neppe dette broren til dørvakten, men allikevel, jeg tror jeg skjønner hva de mener. Fader vår, du som er i himmelen, helget vorde ditt navn, komme ditt rike. Skje din vilje, som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i all evighet. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Have you seen the old man in the closed down market kicking up papers with his worn out shoes? In his eyes you see no pride, and held loosely at his side, yesterday's paper telling yesterday's news. So how can you tell me you're lonely and say for you that the sun don't? Let me take you by the hand and lead you through the streets of London. I'll show you something to make you change your mind. Have you seen the old girl who walks the streets of London, dirt in her hair and her clothes in rags? She's no time for talking, she just keeps right on walking, carrying her
what a past to laugh. Same old man sitting there on his own, looking at the world over the rim of his teacup, and each tea lasts an hour, and he wanders home alone.